fem på halv. Det skal vi rydde ordne med til neste pause. Da går vi videre I programmet. Da vi kommet til til statssekretærene Lisbeth Normann og Anne-Grete Erlandsen fra Helse- og omsorgsdepartementet. Og det de skal snakke om, det at I pasientens helsetjeneste så det bare én helsetjeneste. Vær så god, statssekretærer. I tilfelle noen var I tvil. I tilfelle noen lurte. Pasientens helsetjeneste. Pasienten I sentrum. Jeg I sentrum for deres oppmerksomhet nå. Lisbeth står der borte. Vi begge alene. Men vi skal gjøre dette sammen. Ekspertgruppen som jobbet med nasjonal helse- og sykehusplan var tydelige. Mestring en medisin som brukes for lite. Og det fortsatt sånn at pasienter som oppsøker helsetjenesten noen ganger føler seg krympet ned til teskjekjerringstørrelse. Folk har henvendt seg til meg, folk som jeg trodde visste mye om helsetjenesten, og sagt «Hvis jeg ikke gjør akkurat som de sier, kan de nekte meg å komme tilbake». Det betyr at helsetjenesten har mye makt. Det betyr også noe når pasienter får en diagnose, for eksempel Parkinson. Og så står du der da, med diagnosen, og så vet du ikke, skjer det noe videre her nå? Dette system som svikter. Så det kanskje ikke så vanskelig å si at vi skal skape pasientens helsetjeneste, men det noe annet å gjøre det. Og hvordan står det til, Lisbeth? Ja, nå jo dere kloke folk, så mye av det vi skal si, det jo sånn at statssekretæret kommer jo aldri med nyheter. Men det jo også sånn at det går an å repetere noe av det som har vært sagt. Vi blir flere. Ikke sant? Vi blir flere. Vi blir 50% flere over 70 år fremover. Og en 70-åring bruker dobbelt så mye helsetjenester som en 40-åring. Så det sånn I Norge, selv om vi har et verdens beste helsevesen, så har vi en situasjon hvor vi har lavere oljepris, og det betyr at landet må gå fra særstilling til omstilling, også I helse. Mange flytter til byene, mange eldre blir igjen ute på landet. Det betyr at vi må klare å lage helsetjenester til folk som lever lenge, mange med kroniske sykdommer. Gratulerer til dere for det betyr at vi har fått det til. Men vi må klare å levere tjenester til dem, uansett hvor de bor, og uansett hva slags sykdommer de har fått, og dem det ofte mange av. Så har vi grupper med særskilte behov. Wenche var jo innom det innledningsvis. Vi har barn og unge. Mange av dem sliter også med ganske store helseutfordringer. Vi har eldre. Vi har skrøpelige eldre med sammensatte behov. Komplekse behov over lang tid. Og vi har rus- og psykisk helsepasienter med store utfordringer. Vi skal ruste helsetjenesten for å klare dette for fremtiden, og det har vi stor tro på at vi skal få til. På toppen av det så det økte krav og forventninger, og det viktig pasientens helsetjeneste fra dem vi skal yte tjenestene til. Da må vi klare å rekruttere og beholde de beste. Fordi, som statsråden sa, vi kommer til å trenge mange flere, og I kommunen 70 000 flere frem mot 2030. Og vi trenger folk I andre sektorer, så ikke alle kommer til å velge helsetjenesten, selv om det den morsomste tjenesten å jobbe I. Så det sånn at vi har noen kompetanseutfordringer, og vi må se på om vi har den kompetansen vi trenger. Og da kan det til og med hende at vi må lave nye utdanninger, og det har vi faktisk også kanskje begynt på. Vi må se om vi har nye måter å lære på, om utdanningene våre kan få nye læringsarenaer, fordi det kommer til også å være konkurranse om å lære de rette tingene. Vi må ha mer forskning, og jeg enig med Wenche. Vi må ha flerfaglig forskning. Og vi må ha forskning som går på tvers av helsetjenestenivåene, og vi må drive, og det siste jeg skal si, Anne-Grete, før jeg spiller ballen til deg, vi må drive kunnskapsbasert praksis dere. Det betyr at vi må både ha pasientens erfaringskompetanse, helsepersonells kunnskapsbasert og forskningskompetanse, og en kontekst hvor vi skal utøve tjenesten I. Det må vi få til. Fremtiden ikke bærekraftig hvis vi ikke endrer hvordan vi gjør ting. Henry Ford sa det.
toppen av galskap, å gjøre de samme tingene på den samme måten og forvente et nytt resultat. Helsetjenesten har noen utfordringer som kanskje gjør at det litt tyngre enn andre steder. Det store, komplekse og til dels veldig fragmenterte organisasjoner. Det vi må gjøre å snu det fra et problem til en mulighet. Vi har mange oppgaver. Vi har mange pasienter og pårørende, eller noen kaller det kunder. Vi har mange krav. Det får vi høre mye om vi i politisk ledelse. Det mange samarbeidspartnere, og det store lederspenn. Så det handler om ledelse. Eller, som jeg lærte, oppdelt følgende. Le, del, se. Kanskje det den nye måten å se ledelse på? Og da det egentlig ganske rart, Lisbeth, hvorfor de store topplederne våre heter administrerende direktører. De jo toppledere. Men det var dette med lederrollen. Det viktig. Sykehusene har jo hatt en stor ledereform. Det begynner å bli veldig mange år siden, for det var når staten overtok sykehusene. Det ikke det at de ikke har hatt ledereform siden det. Men da gjorde man noen valg på hvordan ledelse i spesialisthelsetjenesten skulle være, med tydeligere struktur og med tydelig ansvar for lederne på alle nivå. Og det har vi liksom fulgt opp siden også. Man har regionalisert, og man har mange ledere med store, komplekse oppgaver, som krever folk som kan drive endringsledelsen. Det mange begreper i dag da, på ledelse. Men det å drive endring når du leder, det tror jeg helt avgjørende. Men det krever også sånn strategisk, visionært og entusiastisk lederskap. Og jeg pleier, nå Bjørnar Algott her i dag, så jeg pleier alltid, Bjørnar, å sitere deg. For at du sier, når du og jeg har snakket om lederskap i kommunen, hvem har kommunen på lista si? Hvem det som driver det strategisk, visionære lederskap i kommunen? For å ta høyde for hva befolkningen i kommunene i Kristiansand eller Sola eller andre kommuner trenger. Det en viktig rolle å klare å fylle, og det en viktig diskusjon som vi også har politisk på hvordan skal vi støtte det lederskapet. Ledere i kommunhelsetjenesten som jeg treffer ganske mange av dem på høyt nivå og på alle nivå, sier at veldig ofte ikke utfordringene mine godt nok forankret på toppledernivå. Da har vi noen unntak her i dag, da. Og det betyr at rådmannen og det politiske ledelse i kommunen må være med på laget for å støtte lederne. Så det rekrutteringsutfordringer mange steder. På å skaffe de beste. Det stort lederspenn, svære virksomheter. Jeg jo tidligere kollega fra konsulentbransjen her i dag, og der trodde man faktisk det var sånn at de lederne i privat næringsliv var mye flinkere enn de i offentlig sektor. Og det jo feil. Det til og med sånn at det å lede helsetjenesten aller vanskeligst av alt. Så det må vi ta høyde for. Vi har laget lederutdanning da statsråden var innom det, og de 102 som fikk vitnemål, de var fornøyd. Og så har vi samtidig sagt, Anne-Grethe, at det sånn at vi må kanskje klare å skaffe en, eller organisere fram en felles lederutdanning for kommunen og spesialisthelsetjenesten. Sånn at ikke det bare sykehusets ledere som går på topplederprogram. For det nettverket som skapes der, det må vi klare å få til både for kommunen og for spesialisthelsetjenesten. Og det jo til og med vellykka med sånne nettverkssamlinger. Det lurt å være i nettverk. Men jeg tror også det lurt å tenke litt strategisk og tillate seg å tenke litt langt. Tenk om vi i framtiden får det sånn at vi registrerer opplysningen om oss selv en gang et sted, og så vet de som skal ha behov for det akkurat det. Det nesten på plass. Vi har kommet langt. Tenk om når jeg blir syk og får behov for helsehjelp, at jeg vet hvilken plan som ligger for de fleste av oss, og kan være med på å skreddersy hvordan det bør være for meg. Tenk om jeg som pårørende kunne vite hvem som tar vare på mor eller far i dag i kommunene. Tenk om jeg visste helt trygt at de var trygge på sin hverdag. Det jo det vi driver med hver dag, tenker dere. Men jeg tror at hvis vi skal virkelig dra oss litt høyt opp, så må vi tenke litt lenger, og jeg tror at vi ofte trenger å tenke i stort. Jeg vet noe om hvordan hverdagen og vi løser de problemene som kommer over oss hver eneste dag. Og unnskyld, noen ganger løser vi dem som de datt ned i hodet på oss der og da. Vi må tenke mer strategisk. Men hva må vi gjøre for å komme dit? Og da tror jeg vi må gjøre de riktige tingene sammen. Og vi har jo
ofte snakket om de fragmenterte systemene. Men jeg lurer på om er vi gode nok til å finne ut hvem er det rundt oss I de organisasjonene vi som skal til for at vi virkelig gjør suksess. Hvordan dyrker vi samarbeidspartnerne våre? Hva trenger de av oss for å gjøre en god jobb? Hva trenger jeg av dem for å gjøre en god jobb? Det tror jeg vi gjør for lite. Vi I regjeringen, vi driver jo å svare med å skrive stortingsmeldinger. Noen synes vi skriver I bøtter og spann, og mange. Og vi stolt av dem, for tilsammen sier vi at stortingsmeldingene våre skaper pasientens helsetjeneste. Men hva betyr det I praksis, Lisbeth? Altså, vi har jo prøvd å ha en rød tråd da, gjennom alle meldingene, og det synes jeg det har vi klart. Altså, jeg tror vi må si at vi norgesmestre I stortingsmeldinger med røde tråder. Og for eksempel blå folkehelse. Blå tråder burde det være. Ja, blå tråd, selvsagt. Ja. Altså, kunne jeg være, det var jo en gedigen tabbe. Og hvis vi begynner med det viktigste, med folkehelsa, som Wenche Dehli også var innom, ikke sant? Hvordan skal vi forebygge bedre og tidligere, og klare å fange opp de som vi ikke vil skal bli pasienter. Så I folkehelsemeldingen har vi gjort noe som vi synes riktig. Vi har sidestilt psykisk og fysisk helse. Og det jo nettopp fordi det henger sammen, og også fordi det ikke sånn at de som kanskje har en psykisk helseutfordring, ikke har kanskje en fysisk helseutfordring, og motsatt. Men det viktigste at vi løfter opp og likestiller to veldig viktige områder, og det en av regjeringens viktigste satsninger. Så satser vi på aktive eldre. Og mange av dere har sikkert hatt gleden av å høre vår tidligere kollega Astrid Nøkleby Heiberg, som la frem faktisk regjeringens strategi på aktive eldre. For vi trenger ressursen, og de eldre trenger å være I aktivitet, og vi trenger dem I jobb, og jobb helse. Og så kom primærhelsemeldingen, og der snakket vi med pasienten og brukerne. Da sa vi til mange av de andre som vanligvis snakker mye, organisasjonene, og viktig, at nå skal pasienten og brukerne få si hva de mener. Og da sa de følgende til det arbeidet. De sa at tjenesten I kommunen og I primærhelsetjenesten for lite tilgjengelig, for lite helhetlig og for lite koordinert. Fastlegen viktig, men løser ikke alle behov, og det for lite integrert I tjenesten ellers. Så da la vi for første gang frem en stortingsmelding til Stortinget om primærhelse. Og der tenker vi at vi har organisert oss I silor. Vi har fortsatt organisert oss I silor, og vi må fra silo til team. Og da må vi jobbe flerfaglig, fordi at enkeltpersoner løser ikke sammensatte personers utfordringer. Og I kjølvann av det, nå var statsråden innom det, så følger selvfølgelig opptrappingsplan rus og opptrappingsplan på rehabilitering som kom med statsbudsjettet. Men til sammen så det overskriften å skape pasientens helsetjeneste og skape mestring og møte den enkelte på samme nivå. Nasjonal helse- og sykehusplan var den første helse- og sykehusplan som drar opp. Hva det vi trenger for å ruste sykehusene våre for fremtiden? Det aller første kapitlet heter «Styrke pasienten». Der har vi sagt noe om at det viktig for den enkelte å kunne ha mulighet for å gjøre egne valg. Vi har sagt at det viktig at vi har god kvalitet. Vi har altså I 2015 innført 28 pakkeforløp for å sikre lik kvalitet, forutsigbarhet og god koordinering. Vi har også sagt I helse- og sykehusplan at vi ønsker å ha kontaktleger for de som alvorlig syke. Husk engangslegene til Per Fugli. Nå det innført. Kom I høst. Vi la mye vekt på at pasienten skal være en aktiv partner. Og vi la også vekt på at vi ser at digitale løsninger kan hjelpe både for å få mer innsikt, oversikt og informasjon og kunne gjøre egne valg og kunne klare seg mest mulig selv. Det kan hende noen ganger at de digitale løsningene de som gjør at vi flytter oss. E-meistring, Helsebergen. Har du sosial angst eller panikklidelse? Hva kjennetegner det? Jo, du liker egentlig ikke å gå ut døra. Du vil helst være hjemme. Nå har e-meistring skapt et verktøy som du kan begynne å jobbe med din egen sykdom på e-post, på internett, sammen med Helsebergen. Så får du selvfølgelig tilgang til fagfolk hvis du trenger det. Det var et tankekors for meg når jeg hørte om brukerstyrt seng hos DPS på Jæren. Hvor en pasient som har psykoselidelser, som jo kjennetegnes ved at når du blir riktig syk, så har du problemer med relasjoner til alle andre. Problemer med å ha samme verden. Hva gjør de?
Jo, de gjør det sånn at du kan ringe til DPS, og så kan de spørre, du må avtale på det, dette har de gjort ordentlig. Og spør du, det en ledig seng? Ja, det en ledig seng. Fint, jeg trenger den ikke. Men hva det som så fint med det? Jo, det det du ikke behøver å gjøre. Hvis du så dårlig, hvem det du egentlig skal ringe til? Legevakten? Som ikke kjenner deg? Som du ikke kjenner? Vil sannsynligvis være, jeg håper å si, kontraproduktivt for den pasienten sånn som det. Eller for ikke å snakke om akuttmottakene. Så dette gode løsninger. Det viktig, viktig med løsninger som bygger opp under hva pasientene selv trenger. Vi har vært opptatt av psykisk helse og rus. Vi har gjeninnført den gyllene regel. Og jeg gjentar det igjen. Denne gruppa lever 20 år kortere enn befolkningen for øvrig. Den lever 20 år kortere enn befolkningen for øvrig. Jeg har like lang levetid som folk har i Kongo. Og jeg ønsker både Kongo og våre egne innbyggere høyere levealder. Det betyr at det viktig, som også ekspertgruppen som jobbet med helseplan sa til oss, at vi må se kropp og sinn samtidig. Det viktig at vi også jobber med pakkeforløp innen psykisk helse og rus. For kanskje det de opplevde innenfor kreft, hvor de sa at nå får vi ikke bare en pakke som vi kan bruke for å få utredning og behandling, vi får en pakkereise, og vi får også en reiseleder. Kanskje det også nødvendig i psykisk helse og rus. Og det viktig med tidlig hjelp, og det viktig for å bli mindre syk. Det faktisk viktig, også ikke minst, som jeg nevnte eksempelet fra e-meistring i Helsebergen, at du får hjelp så tidlig, at du slipper å bli så syk, at du virkelig må ha høykompetent helsehjelp og muligens innleggelse. Som IKT Værnes sa, det sparte utgifter for alle. Så dette kjempeviktig. Helseplan har også sagt noe om sykehus i team. Og det handler ikke om funksjonsfordeling, hvor vi tar oss og klipper ut liksom en funksjon, så legger vi den dit, og tar vi en funksjon og legger den dit. Sykehus i team betyr at de også må jobbe samhandlende. Det betyr at man kanskje trenger en avtalt intensjon om hvem som gjør hva, og det betyr også at pasienter skal slippe å høre hvis du reiser fra for eksempel ditt sykehus i nærheten inn til et sykehus for eksempel i Tromsø, og så sier de til deg, nå var det godt du kom. For hadde du vært der du var, så hadde ikke de hatt kompetanse til å hjelpe deg. Det vi som flinke. Eller de sier til og med, hadde du kommet litt senere, så hadde du kanskje vært dev. Hvem som har nytte av den informasjonen? Hvem som får trygghet for at da kan jeg gå på mitt lokale sykehus og forstå at dette henger sammen i den samme helsetjenesten? Det bygger ikke pasientens helsetjeneste. Det var godt sagt, Erlandsen. Hva jeg sier, altså. Jeg var litt fornøyd med deg selv, da. Ja, jeg synes det var bra. 4,2 og 68. 6 til 8. Hva det? Jo, det diagnoseantallet pasienter i hjemmesykepleien har, og i sykehjemmene. Og Anders Grimsmo, som forsker på dette og professor i samfunnsmedisin, han sier at vi har organisert oss for de skrøpeligste pasientene, sånn som i spesialisthelsetjenesten etter en diagnose. Men det altså sånn at pasienter som får hjemmesykepleie, de har 4,2 diagnoser i gjennomsnitt hver. Og i sykehjemmene har de 68, kanskje enda flere nå, hvis vi hører på Senter for sykehjemsmedisin. Hva betyr det? Jo, det betyr at vi må ha flere som har kompetanse på et nivå som gjør at de kan forstå utvikling av sykdom hos komplekse pasienter som før var i sykehus, og som skal leve livet sitt med det. Og da må vi lage utdanningsløp, som har høyere, som statsråden var inne om, klinisk kompetanse på et nivå som gjør det mulig. Det også bærekraftig, fordi vi skal ha mange til tjenesten. De skrøpelige gamle snakker jo mange om. Og jeg synes det interessant, og jeg blir provosert når jeg hører noen si at denne regjeringen ikke har tiltak som konkrete for de skrøpeligste gamle. Og da skal jeg bare ta noen til dere, for dette litt viktig. Det ene 1,2 milliarder kroner i kompetanseløftet sammen med statsbudsjettet til kompetanseheving i primærhelsetjenesten, inkludert øremerket midler som noen liker, til spesiell kompetanse. Så det trygghetsstandard i sykehjem som direktoratet nå holder på å jobbe med, og som et spennende utviklingsprosjekt for å sikre kvalitet i sykehjemmene.
Så det lovfestet legemiddelgjennomgang for å sikre at vi faktisk gir folk de legemidlene de skal ha, og at de ikke får de ikke skal ha, og at vi faktisk kan følge med på at de ikke får uheldige konsekvenser for dem. Så stiller vi kompetansekrav i lov. Vi sier til kommunen å bruke statens viktigste virkemiddel ved å si at vi mener det grupper som man skal ha i kommunen, og vi lovfester det fordi vi mener det så viktig. Vi prøver ut nye ideer. Vi prøver ut statlig finansiering i eldreomsorgen, og Stjørdal kommune som med på det, som har Senterpartiordfører, synes det kjempespennende. Vi gir tilskudd til bygging og bruker 4,1 milliarder kroner for å bygge flere plasser, slik at man rustet til å ha heldønsplasser når det behovet kommer noen tiår frem i tid. Så har vi laget demensplan. Liten historie fra meg. Vi reiste rundt i landet, samarbeid mellom gode fagmiljøer, dere, departementet, Nasjonalforeningen for folkehelsen, og hadde 7 møter med demente og pårørende rundt omkring i Norge. Jeg var med på 2 av dem. Statsråden var også med. Jeg tror vi hadde samme opplevelse at dette var en... Det var en for meg var det en milepel på mange måter, for jeg var i et møte i Trondheim hvor det var en nydiagnostisert dement mann på 62 år som sa «Jeg skjønte at det var noe galt med meg når styret i den virksomheten jeg administrerende direktør innkalte til møte uten at jeg var til stede». Det satte egentlig startpunktet for en demensplan 2020, som, hvor vi forstår at dette rammer mange, og det rammer oss mer når vi blir eldre, men det rammer også en helt andre av oss. Så skal jeg avslutte her med å si at vi heier jo på kommunene. Ikke at vi ikke heier på sykehusene, for vi heier på dem også, men vi ser at nå samlokaliserer man seg ute i kommunen-Norge. Man klarer å skape robuste, gode fagmiljøer, og det også kanskje til overraskelse for noen, så det også sånn at flinke leger gjerne vil jobbe sammen med flinke andre. Så vi ser nå at kommunen laver store, gode virksomheter med mange fagmiljøer. Det gir kvalitet, det er rekrutteringsattraktivt, og ikke minst, det pasientens helsetjeneste i praksis. For da kan man møtes og gjøre som de gjør i Florø, hvor de har 15 fastleger og mye annet i helsehuset sitt, men over døra står det til pasienten, du har kommet rett. Det veldig bra. Det det. Nå har jeg avslørt meg selv. Jeg har glemt et kapittel. Og det kommer nå. Det den stortingsmeldingen som ikke er behandlet i Stortinget enda. Den ligger til stortingsbehandling nå, og det verdier i pasientens helsetjeneste. Stortingsmelding om prioritering. Det som morsomt i den, det kanskje det som ikke står. Og folk helt utrolig opptatt av at vi ikke har laget prioriteringskriterier for kommunene. Så det må vi utrede. Og det står det i meldingen, og det alle storenige om. Så der, Lisbeth, får vi en spennende oppgave i fremtiden. Mm. Men melding om prioritering, hva handler det om? Jo, det handler om at vi har drevet med prioritering i Norge i mange år. Det mange land som ordentlig misunnelige på oss på det. Men nå har vi invitert Stortinget til å gå grundigere ned i grøten. Og de ser på 3 kriterier. Nyttekriterier, altså hvor mye helseforbedring kan man få, hvor lenge kan man leve, og hvilken livskvalitet har man. Ressurs, hvor mye ressurser må til, og alvorlighet, selvfølgelig de som hardest rammet skal prioriteres. Disse 3, nytte, ressurs og alvorlighet, skal alltid ses sammen. Stortinget har oppgaven med å definere kriteriene. Stortinget har oppgaven med å gi rammer. De gir rammer både til kommunehelsetjenesten din og til spesialisthelsetjenesten min. Og så det helsetjenestens oppgave å sette dette ut i livet. Bruke prinsippene både for den enkelte pasienten, men også i det store bildet. Og jeg tror at vi har noe å hente på, og også få til det bedre i det store bildet. Prioriteringen i morgen skal være åpne, likeverdige og rettferdige. Så da driver vi da. Og holder på med denne helsetjenesten, Lisbeth, og vi organiserer. Og vi har IKT, og vi har team, og vi har teknologi, og vi driver med alt dette her. Og så viser det seg altså, forskning sier det samme, pasientens helsetjeneste virker og lurt. Det ikke sånn at hvis pasienten får en reell mulighet til å være med på det som faktisk står i lovverket, ingen beslutning om meg, uten meg. Det faktisk sånn at hvis du får god informasjon, så gjør du de valgene som riktige for deg. Så det spørsmålet som vi forhåpentligvis ikke bare stiller 1. juni. 4. juni. 4. juni. Hva viktig for deg dagen? Hva viktig for deg dagen bør være hver dag hele året. Og ikke bare om dagen, for å si det sånn. Vi driver jo 24/7.
Men det faktisk utrolig viktig at hvis folk får mulighet til å gjøre valg, så velger de det som riktig for seg, og ikke det som nødvendigvis dyrest. Hvis jeg kan få dialyse hjemme, det mye bedre enn å kanskje måtte reise 10 mil hver dag for å få, eller annenhver dag for å få dialyse. Og hva handler det om? Jo, det handler om at vi jobber sammen. Det handler om at vi faktisk deler makt. Og det nesten med makt som det med kunnskap. Det blir ikke noe mer av den hvis det flere som deler. Så hvis helsepersonell med sin ekspertise møter pasienter som har sin ekspertise, så vil det faktisk gi en merverdi. Og nå har vi snakket mye om team, og da det om å gjøre at pasienten føler seg hjemme i det teamet. Og vi vet altså at språket i helsetjenesten gjør at det ikke bare jeg syk, men jeg føler meg dum også. Det helt unødvendig. Der kan vi gjøre mye. Pasientstemmene må høres bedre, og jeg tror også at medarbeiderne bør få mer armslag. Og hvis vi kombinerer de to tingene, eller som vi sier, kvalitet og pasientsikkerhet og helsemiljø og sikkerhet, de skal gå hånd i hånd. Og vi ser at når vi klarer å organisere oss til gode løsninger, som for eksempel pakkeforløpene, så det ikke bare gode for pasientene, men det også morsomt for de som jobber. Så har vi til og med nå utviklet verktøy, samvalgsverktøy, der pasienter kan være forberedt før de kommer til sykehuset og være med på å ta del i sin behandling. Og i dag de første samvalgsverktøyene tilgjengelige på helsenorge.no. Juhu, det kjempebra. Veldig, veldig spennende. Så hva utfordringene nå? Jo, jeg gleder meg til nyttår. For da kommer det første gang jeg kan huske jeg gleder meg til at det kommer en forskrift. Jeg gleder meg også. Og vi gleder oss begge to, for det forskriften vår. Det nemlig både den samme forskriften for helse- og omsorgstjenesten i kommunene og i spesialisthelsetjenesten, som Bent snakket om før i dag, med klarere krav til ledelse i helse- og omsorgssektoren. Jeg har lest den, jeg liker den, det lett å bruke den. Jeg kan anbefale den, jeg kan glede dere til nyttår dere også. Så vi på vei. Det allikevel vanskelig. Så kommer jeg til slutt med et godt råd. Spør de som vet mye om mestring. Slipp pasienter og brukere til, også på systemnivå, også i kommunene. I kommunene de alt for flinke til å finne en de kjenner som har vært syk, og da det liksom brukermedvirkning. Det holder ikke. Det må være de som kan systematisk brukermedvirkning, og dere vil oppleve brukerne i ryggen på dere som de viktigste endringsagentene til å få til nye ting. Eller for å si det som tidligere du har referert til Bjørnar Algott, som generalsekretær i Diabetesforbundet, han var med i arbeid med prioriteringsmeldingen, og han sa bruker med virkning. Takk for oss. Tusen takk til statssekretærene Lisbeth Normann og Anne-Grete Erlandsen. Lisbeth sånn til daglig den som håndterer primærhelsetjenesten i den politiske verdenen i helse- og omsorgsdepartementet, og Anne-Grete håndterer spesialisthelsetjenesten. Og så sa Lisbeth at jeg måtte fortelle at det har stått en tegner og tegnet referat fra det de har sagt bak i salen. Og det Lisbeth ikke har fått med seg, det at det var på storskjermen hele tiden, Lisbeth. Så det har vært der. Mange av dere vet at vi i lang tid har hatt en lederutdanning for mellomledere og ledere i spesialisthelsetjenesten. Nå har vi også fått en for primærhelsetjenesten. Og den neste taleren, det Thomas Hoholm. Han leder den nasjonale lederutdanningen for primærhelsetjenesten. Han førsteamanuensis på Institutt for innovasjon ved Handelshøyskolen BI, og han seniorforsker. Og han vil snakke om lederutdanningen for primærhelsetjenesten. Velkommen hit. Takk skal du ha. Ja, takk for invitasjonen. Da må vi jo si litt om hvem vi og hva vi står for og sånn. Og så vil jo en av de som har vært prøvekanin på dette programmet i fjor slippe til etter meg. Skal han på en måte bekrefte eller avkrefte alt det jeg sier. Der kom den. Altså, Handelshøyskolen BI, vi møter jo en og annen fordom når vi kommer til helsetjenesten og tenker, ja, men her kommer disse bedriftsøkonomi-gyplingene og skal snakke om helsetjenesten.
Og da det viktig for meg bare understreke at når vi møter helsetjenesten både på utdanning og forskning, så gjør vi det med stor ydmykhet og respekt for den massive fagkompetansen som finnes i sektoren. Og det det vi møter i studentene også i disse programmene, en voldsom entusiasme og en veldig sterk kompetanse. Så et spørsmål om man har den samme fagligheten rundt spørsmål som har med ledelse, organisasjon og innovasjon å gjøre, som det man har på helse- og omsorgsfaglige spørsmål. Her tror jeg at vi har noe å bidra med. Så vi har liksom de siste 7-8 årene bygget opp en portefølje av forskning, for vi må prøve å forstå den konteksten vi har lyst til å jobbe i. Vi har jobbet mye med spesialisthelsetjenesten, forskning på tverrfaglige team og innovasjon, blant annet med Rikshospitalet, og vi har jobbet etter hvert også mer og mer med kommunene. Så nå jobber vi med Akershus-kommunene, vi jobber med Ahus sammen der, vi jobber med Larvik, vi jobber med Oslo kommune ikke minst, og flere andre. Og det en utrolig givende sak. Og det klart at det har vært lettere for oss å finne plattformer for forskning med spesialisthelsetjenesten, som tradisjonelt sett mer forskningstung enn det har vært mot kommunene. Men det ikke stengte dører, det mer å finne den felles satsningen som kan gi den verdien for kommunehelsetjenesten som trengs. Så for å si litt mer om hva vi gjør på forskning, bare for å ha nevnt det, så vi med på dette store forskningsrådsfinansierte programmet som heter Center for Connected Care, eller Center for Framtidens Helse, som vi valgte å kalle det på norsk, hvor Oslo Universitetssykehus og flere andre sykehus og flere kommuner leder an i å tenke pasientsentriske løsninger når det gjelder forskning og innovasjon og drive det fram, teknologibasert for eksempel. Her skal vi forske på pasientsentriske tjenester, ikke minst hvilke konsekvenser får det for pasienten og for tjenesteyterne når vi skal innføre disse pasientsentriske løsningene. Det en av de tingene jeg selv og et par stipendiater skal jobbe med de neste 4-5 årene. Så har vi også informatikkmiljø på Blindern med oss, skal jobbe med infrastruktur. Vi har Ahus-miljø med oss på modellering av pasientflyt. Og vi har selvfølgelig også et viktig tema som handler om hvordan får vi spredt disse tjenestene så at det blir tatt i bruk mange steder. Som også et forskningstema i dette senteret. Så liksom konteksten, jeg var og snakket med sykepleierne for noen få uker siden. Jeg måtte tenke litt på, spørsmålet deres til meg var, er det sånn at helsepersonell sitter med nøklene til, eller med noen nøkler, til fremtidens helsetjeneste? Og svaret mitt må jo være ja. Klart, det hos helsepersonellet nøklene finnes. Men man sitter i et krysspress, og min påstand vel at uansett hvilket nivå du sitter på som leder i norsk helsetjeneste, så kjenner du på den, det vi innenfor faglige sammenhenger kaller for mellomlederskvisen. Det altså mye større behov, mye større ting som trengs, enn det du har ressurser til å møte. Sånn vil det fortsette å være, og kanskje verre enn noen gang før. Så at den mellomlederskvisen da, som handler om rammer og behov, den kjenner alle ledere i denne sektoren på. Så det to veldig spesifikke ting her som veldig viktig å ha med seg. Det ene altså at dette er det siste laugsvesenet i det norske samfunnet. Det ingen steder hvor de tradisjonelle profesjonslaugene fortsatt har så stor makt og innflytelse som i helsesektoren. Og på mange måter så skal vi være veldig glad for det. Og vi har sagt at vi ønsker å være med å utdanne ledere med helsefaglig basis. Men så spørsmålet, hva det som driver kunnskapsutviklingen for profesjonene? Jo, det jo at man kan fremføre bevis for at noe virker. Det fører til en ekstrem grad av spesialisering. Det fører til at man måler seg på arenaer som har med publisering, som har å gjøre med medisinske praksiser å gjøre. Og samtidig, som tema for denne konferansen her også, så skal man lage pasientens helsetjeneste. Så skal man myndiggjøre pasienten, skal man gi plass til pasienten, eller borgeren, ettersom hvor man jobber. Og man skal gjøre sånn som vernepleierne sier at de gjør, nemlig at de jobber med hendene på ryggen. De skal istandsette folk og få fram ressursene hos folk flest. Og det vil både være ressursbesparende og fremmende for helse og lykke for befolkningen. Det jo ikke det samme, det to veldig ulike ting. Du må også slippe ekspertrollen på visse måter. Du kan ikke overta omsorgen på samme måte som du gjør før. Og samtidig så må du være på begge steder. Vi må være kjempegode på det profesjonelle, og vi må være enda mye bedre enn det vi i dag på det brukerorienterte. Og jeg hører jo
alle foredragene her I dag opptatt av det, så det skiftet jo I gang. Men den kapasiteten til å få til det, den endringen I hele denne svære sektoren, det en mye større utfordring. En ting at man bestemmer at det skal være sånn, en annen ting hvor lang tid tar det, og hva slags innsats skal til for at det skal bli noe av. Så konklusjonen vår vel altså at det sånn at helsepersonell sitter med mye av nøklene til hva som skal skje her, men det kommer til å kreve ny rolleforståelse, ny kompetanse på visse ting, og ikke minst ny organisering. Så snakker vi om ledelse hos oss. Og da det sånn at min gode kollega Jan Kjetil Arnulf har sagt mange ganger at ledelse alt for viktig til at du overlater det til ledere. Men det mener han at vi trenger å diskutere hva vi forventer faglig av ledere og lederes utøvelse av sitt fag. Det nemlig et fag. Det noe som kan trenes, det noe som bør jobbes med, det noe vi bør diskutere hvilke premisser vi skal jobbe med ledelse. Så hvis vi tenker på ledelse som kunnskap og som ferdighet, så det klart at alle her, vil jeg tro, I hvert fall de fleste, ville kunne trekke opp hånden på å si «Jeg har vært eksponert for dårlig ledelse». Så vi gjenkjenner ledelse som noe som ødeleggende og destruktivt der hvor det utøves dårlig, eller hvor det ikke så veldig mye ledelse. Så hva da ledelse der hvor det fungerer godt? Og der har vi jo god faglig, solid kunnskap om at det faktisk kan utløse uante krefter for omstilling, endring, effektivisering, innovasjon og så videre, som veldig mange her I den konferansen roper på. Vi kan utvikle bedre utnyttelse av de ressursene vi har, og vi kan utvikle ledere som I stand til å påkalle flere ressurser når det trengs. Så jeg tenker at disse lederne trenger både å jobbe med de ressursene de har, og noen ganger må de også jobbe og forstå beslutningstakingsprosesser som gjør at de faktisk kan utvide rammebetingelsene av og til. Og så sier Kjetil også at det når ting endres, det da vi trenger ledelse. Når alt stabilt, når alt trygt, når alt forutsigbart, da egentlig ikke ledelsen noen stor utfordring, men I omskiftelige tider, da trenger vi virkelig ledelse. Det vår basis, og når vi da har fått det privilegiet å få lov til å jobbe med en pilot på denne nasjonale lederutdanningen for primærhelsetjenesten, så har vi gjort det på følgende basis. Vi skjønner at dette en del av kompetanseløftet I primærhelsetjenesten. Vi skjønner at vi kan ikke bare utdanne individer som kommer til oss og får en stimulerende opplevelse. Det vi flinke på, det ikke noe problem for oss å gjøre det. Men vi vil også levere på noe som skaper endringskraft for sektoren. Og da må vi jobbe I en veldig tett dialog med oppdragsgiver, som I dette tilfellet helsedirektoratet og KS. Det har fungert veldig godt, og jeg tror at vi har en modell som ganske utfordrende for oss, som ganske utfordrende for studentene. De klager på at det litt mye å gjøre. Og da sier jeg til dem at det jeg veldig fornøyd med. Skal du trene for å bli en god leder, så må du jobbe litt for det. Og vi har sagt at vi har tre røde tråder I dette studiet. Det altså handlingsrommet som leder. Det pasientorienteringen, og det samhandlingen, som de tre kanskje nøkkelutfordringene som vi ser at disse lederne har. Vi har en slags dobbelt prosess. Vi har rigget et program som ganske komplekst. Vi sier at vi både skal jobbe med å trene I praksis ledere, de får tilbakemeldinger systematisk, de får coaching, de må trene og utvikle og øve I hverdagen sin og rapportere det tilbake til oss. Og så får de til slutt en eksamen som handler om den utviklingsreisen de har hatt som ledere. Det det ene sporet. Det andre sporet, som enda tyngre vektet I programmet, det at de faktisk skal gjennomføre, ikke bare planlegge eller analysere eller skrive en fin rapport, men de skal gjennomføre en endring I egen virksomhet I løpet av programmet. Og vi gir de verktøy til det, vi gir de coaching på det, gir de veiledning på det, og den endelige rapporten, den bruker vi jo selvfølgelig til å lære veldig mye av, for det skjer jo utrolig mye spennende rundt omkring, og mange kobler dette på tunge utviklingsprosesser som de uansett skulle gjort. Andre bruker denne muligheten til å sette I gang noe nytt. Det har vært kjempemoro å jobbe med, og vi ser at det gir noe av den verdien som vi ute etter på arbeidsplassen. Det å studere og bli god på noe, betyr ikke at det kan brukes I organisasjonen du kommer til. Det ikke sikkert organisasjonen klar for det. Det ikke sikkert du vet hvordan du skal omsette det til praksis. Men her sånn så jobber vi med det
parallelt. Og da ser en utviklingsprosess sånn cirka sånn ut. Vi kjører en eksperimentell prosess. Dette ligner på de ting man jobber med tjenestedesign, det ligner på ting man jobber med når man snakker om lean innovasjon. Det er mange sånne læringsorienterte, iterative prosesser rundt omkring akkurat nå. Det synes jeg veldig bra, og det det vi jobber utifra også i dette programmet, sånn at man ikke bare ender opp med å foreslå noe helt genialt som kollapser etter man prøver det, men man har prøvd ut løsningene i flere runder og justert og endret underveis, sånn at man, når man kommer til slutten, så vet man at dette virker. Hva det disse skriver om da, til slutt? Disse studentene, dette problemstillinger som studentene selv har valgt å jobbe med i dette programmet for å gi dere en liten smakebit av det. Tjenesteinnovasjon går igjen veldig mange steder. Dagtilbud for eldre på bondegård, inn på tunet arbeid, noen som har jobbet med, som sitter i salen i dag faktisk. Hverdagsmestring i hjemmetjenesten. Jeg må se opp her for dette så liten skrift der. Digital opplæring av personell i pårørendearbeid. Her det folk som da faktisk ute og gjør cutting edge ting, som helt i fronten av hva vi bør levere i kommunale helsetjenester fremover. Bedre samhandling har mange jobbet med, mellom jordmor og fastlege, mellom sykehus og kommunene, på tvers i kommunen. Noen har lurt på om det lar seg gjøre å lede fastleger i det hele tatt, og har jobbet med det. Ikke bare en gruppe, faktisk. Og mange har jobbet med deling av kompetanse. Når samhandlingsreformen og andre sånne ting gjør at stadig tøffere utfordringer faglig kommer ut til kommunene, så mitt inntrykk at sykepleiere for eksempel synes det veldig spennende. Men det må jo kreve en kompetanseløft, og det må kreve en omorganisering. Så noe av den kompetansen som trengs må jo også distribueres mye bedre på tvers av de kommunale tjenestene. Og her det flere som har jobbet med gode prosjekter i dette programmet, både med sykehjem, med palliasjon, med ulike problemstillinger rundt hjemmetjenester, og også med CAD-løsninger, altså kommunal akutt døgnenhet, hvor man har ønsket å gjøre igjen da, disse noen ganger litt arrogante legene, som litt for opptatt av bare pasienten, til å kunne offre seg til å snakke med annet personell på en enhet, til å si at ok, vi må lage en ordning for at disse kunnskap skal samhandle bedre med de andre profesjonenes kunnskap på en CAD, hvor de opprettet en ny stillingskategori som resultat av det prosjektet i dette studiet. Så det var en liten smakebit av hva vi står for. Vi står for et design hvor vi mener at verdien må skapes for helsetjenesten, ikke bare for individuelle ledere. Og vi tror at vi på vei til noe som kan funke ganske bra. Takk for meg. Takk skal du, Thomas. Takk skal du ha, Thomas Holm, for å orientere oss om denne lederutdanningen, og vi skal fortsette med det og se det da fra det motstående perspektivet, nemlig en som har vært der og vært med på denne utdanningen, og det Berit Kleppe, som avdelingsleder for rus og psykiatri i Voss kommune, og som nå har vært med. Så vi ser frem til å høre. Ja, takk. Jeg har bare en powerpoint, og den beskriver prosessen. Jeg skal snakke om prosjektoppgaven som ble skrevet i forbindelse med studiet i helseledelse i fjor. Vi var to ledere fra Voss kommune som gikk på studiet og som samarbeidet om dette prosjektet. Det var Helene Berge Flatekvål, hun jobbet også som avdelingsleder på sykehjemmen, og jeg som jobber i ruspsykiatritjenesten. Jeg skal beskrive hvordan vi gikk frem fra en idé om at det et forebyggende tiltak å kartlegge eldre menneskers alkoholvaner til gjennomføring av tiltaket. Jeg beskriver prosessen vi har vært igjennom, både presentasjon av ideen til samarbeidspartnere og opplæring i avdelingen der kartleggingen skulle foregå. Det har vært forsket på eldre og deres forhold til rus og hvordan kroppen reagerer på alkohol ettersom vi blir eldre. Det har vært en økning i helsetjenester til eldre, der årsaken til tjenesten har vært alkoholrelatert. Eldre drikker mer enn tidligere. Det kan være at jeg har vært mer oppmerksom på temaet fordi at vi har skrevet denne prosjektoppgaven. Men jeg synes at det ofte har vært nevnt i media dette med eldre og rus. Sørlandet sykehus kartlegger pasienter for rusinntak. Fastlegen i Bærum gjør det samme. Og tidlig en lørdagsmorgen var Kari Lossius intervjuet på NRK P1 om
dette temaet. I helse og omsorg i vår kommune har de ulike avdelingene fokus på seg selv, og det har vært lite samarbeid avdelingen imellom. Dette gjelder både i forhold til levering av tjenester, men også undervisning i avdelingene. Gjennom strategiarbeid som nylig har vært gjennomført i kommunen, skal dette endres, og brukerne skal få mer helhetlig oppfølging av færre tilsatte, og vi skal snu fokus fra reparasjon til forebygging. Hva har så vi gjort? Vi bestemte oss for å finne et tema som kunne interessere oss begge, og vi visste at det var flere avdelinger i helse og omsorg som hadde utfordringer knyttet til rus og psykisk helse for sine brukere. På samme tid som vi skulle finne et tema, så deltok jeg på en konferanse hos fylkesmannen i Hordaland, der en av foredragsholderne snakket om eldre og alkohol. Vi startet veldig vidt når vi skulle begynne på vår prosjektoppgave, så vi favnet jo både om eldre og om mennesker med nedsatt funksjonsevne. Vi ønsket å implementere samtidig som vi skrev oppgaven, sånn at ikke det bare skulle bli noe vi gjorde en veldig kort tid, og så glemte vi dette på. Det er utviklet ulike verktøy som nyttes i både ledelses, innovasjon og endringsarbeid. Dr. Deming, han utviklet et forbedringshjul, eller PDA-sirkel, som det også blir kalt, og som er en modell for systematisk forbedring. Vi valgte å bruke den modellen i vårt prosjekt. Det første punktet i forbedringshjulet det er planlegging. Når oppgaven som skal utføres er identifisert, så skal du lage en plan eller en rutine som du tror kan hjelpe deg til å nå målet. Vi valgte å informere kommunalsjefen og kommunalsjefens ledergruppe for dermed å forankre prosjektet. Det andre punktet det er å gjøre. Og ut fra PDCA-sirkel må vi samle inn data som kan brukes fortløpende og forsøke om vår foreløpige plan er vellykket eller ikke. Vi valgte da å kalle inn virksomhets- og områdeledere for å sjekke ut hypotesen vår. De bekreftet at det stemte. Men de påpekte at vi gikk veldig vidt ut, og vi fikk hjelp til å snevre inn problemstillingen. Så det som vi så på, det ble da hvor mange med alkoholproblem er lagt inn på korttidsplasser, og hvordan er interaksjonen mellom alkohol og medikamenter. Med eldre så tenkte vi personer over 60 år, og risikofylt bruk, som vi også knyttet mot det da, det menes et bruksmønster som vi ut fra forskning vet kan føre til skadelig bruk eller misbruk og avhengighet. Dette kan være brukere som på den ene siden er mer eller mindre velfungerende, og som ønsker hjelp til å redusere et urovekkende høyt alkoholinntak. Eller det kan være nedkjørte narkotika- og alkoholmisbrukere, som i tillegg til alvorlige psykiske og eller somatiske lidelser er uten bolig. I 2008 var det 56 000 eldre med problematisk drikkeadferd i Norge. I 2028 er tallet estimert til å være 83 000. Og disse tallene kan nok variere ut fra hva for en kartlegging som brukes. Alkohol og illegale rusmidler er blant de 10 vanligste risikofaktorene for dødsfall i Europa. Og det er særlig høy risiko i aldersgruppen 55-75 år. Hos eldre skjer det en endring i kroppens evne til å absorbere, fordele og bryte ned alkohol og legemidler. Og selv små mengder med alkohol kan føre til forgiftning og organskader. De med problematisk drikkeadferd har lavere selvopplevd helse, mer angst og depresjon, og i større grad balanseproblemer og fall. Dette gjelder også for kroniske brukere av benzodiazepiner. Eldre med problematisk inntak av alkohol har ofte behov for omfattende helse- og sosialtjenester. Studier viser også at helsepersonell ofte undervurderer de helsemessige fordelene ved bruk av alkohol. De kan ha en oppfatning av at det ikke er så farlig for eldre å kose seg med et glass vin i en ellers stusselig hverdag, preget av sykdom, isolasjon og funksjonsnedsettelse. Og dette kan bidra til at skadelig bruk av alkohol hos eldre ikke får det fokuset det bør ha. Risikofaktorer knyttet til høyt inntak av alkohol kan være at eldre får problemer med mobilitet grunnet aldring, endret livsstil,
for eksempel pensjonering. Det kan være livskriser som alvorlig sykdom, tap av nærstående og tap av mental stabilitet. Det har vært ulike prosjekter i Norge som har sett på dette med alkohol og eldre. Og et av prosjektene, eldre og rusbruk, som har vært utført i bydel St. Hanshaugen i Oslo, viser at det var en reduksjon i alkoholinntaket hos 50% av deltakerne ett år etter at de ble kartlagt i forhold til alkoholinntak og fikk rådgivning. Eldre forholder seg positivt til diskret spørsmål om alkoholbruk og opplever det som en meningsfull del av helseomsorgen. Alkoholavhengighet er en sykdom, og avhengigheten vil vare livet ut. Det er likevel mulig å drive skadereduserende og forebyggende arbeid ved å tørre å ta opp alkoholvaner med folk. En bevisstgjøring rundt alkoholvaner vil kunne redusere skader som er påført i alkoholpåvirket tilstand. Vi informerte også leder for Eldrerådet om våre tanker og spurte hva hun tenkte om temaet. Eldrerådet er det talende organet for de brukerne vi ønsker å kartlegge, og det er naturlig å la hun da komme med en uttale. Hun formidlet at hennes opplevelse også var at det er mange eldre som har et for høyt alkoholinntak. Så hun var enig i vår hypotese om dette, og hun lurte på hvorfor ingen hadde kommet på dette tidligere. Vi var jo veldig fornøyde med tilbakemeldingene vi hadde fått så langt, og tok kontakt med avdelingsleder for korttidsavdelingen og la frem prosjektet for hun. Hun var også positiv til dette, og vi avtalte tid for å komme til avdelingen og gi informasjon til de ansatte. Vi var i avdelingen to ganger for å gi informasjon, for å rekke flest mulig av de ansatte da. Vi ga informasjon om prosjektet, om kartleggingsverktøyet som vi valgte å bruke. Vi valgte Audit. Vi snakket om alkoholens virkning på eldre, og snakket om gjennomføring av samtalen med de eldre. Personalet var veldig positiv, og syntes det virket spennende, det som vi hadde planer om. Vi opplevde jo at ideen ble godt tatt imot. Personalet var positivt til å hjelpe oss i gang. De deltok i kartleggingen, og de ville implementere kartleggingsverktøy i driften etter hvert. De foreslo også at auditscoren kunne stå i utskrivelsesskrivet til fastlegen. Det tredje punktet i sirkel til Deming er evaluering og kontrollering av arbeidet som er gjort. Dersom planen ikke er vellykket, må den forbedres og eller målet justeres. Under kartlegging var en av oss i prosjektet til stede sammen med personal i avdelingen. Vi i prosjektet ledet samtalen med den eldre. Ved første kartlegging hadde vi også med kartleggingsskjema for aktivitet og ernæring, for vi tenkte at vi trengte det for å ufarliggjøre kartleggingsskjema om alkohol. Men det viste seg å være helt unødvendig. Brukerne tok godt imot oss, og når vi forklarte hva det var vi skulle, så var det ingen problemer med å svare på spørsmålene. Brukerne ble informert om det nye kartleggingsskjemaet, og at avdelingen skulle innføre det som en standard, og at det var viktig å få oversikt over de eldre sine alkoholvaner i vår kommune. De ble spurt om det var ok å fylle ut skjemaet. Det svarte de ja til alle. Den første som ble kartlagt ba om hjelp til å fylle ut skjemaet, og da gjorde vi det med de andre også, sånn at det skulle bli likt. Kartleggingsskjemaet består av 10 spørsmål, som omhandler hvor ofte man drikker, hvor mye man drikker, om noen i omgivelsen er bekymret for alkoholinntaket, og om det har vært negative konsekvenser som en følge av inntaket. Brukerne fikk umiddelbart ut skåren fra skjemaet og tilbakemelding på hva det betydde. Hvis skåren var over 5, altså over det grønne på skalaen, så ble det formidlet at alkoholinntaket kan føre til skade dersom det fortsetter like høyt. En av de eldre som jeg kartla, hun hadde vært på korttidsplass i flere uker, og hun pleide å drikke et glass vin om kvelden. Og hun tullet nok litt med meg, håper jeg, for hun sa at hun var begynt å lure på om hun skulle ta igjen det hun hadde tapt på å være inne da, når hun kom ut igjen. Vi var enige om at det var ikke så lurt. Brukerne som ble kartlagt ble også forespurt om hva kjennskap de hadde til alkoholens virkning på kroppen etter hvert som de ble eldre.
Dersom de har kunnskap om dette, så snakker vi litt om det. Og hvis ikke de har kjenner noe til det, så blir de spurt om det greit at de får litt informasjon om det. Personalet på korttidsplassingen, på korttidsavdelingen var med oss når vi kartla, for å kunne gjennomføre kartlegging selv etterpå. De følges tett opp i starten for å sikre at de opplever å være komfortabel med kartleggingsskjemaet og spørsmålet som stilles. Antall skjema som kommer inn må ses opp mot antall innlagte brukere for å sikre at alle gjennomfører kartleggingen. Dersom det utfordringer, må dette tas opp kontinuerlig. Personalet får tilbakemelding på arbeidet de gjør, og for å sikre at de motivert og inspirert til å fortsette. Dersom personalet opplever å ha en reell medbestemmelse, kan det føre til at det skapes mål som er lettere å arbeide mot i den daglige driften. Det vil også skapes en forpliktelse som gjør det mulig for målet å ha en funksjon. Dersom målet er formulert av ledelsen og de ansatte ikke har et forhold til dem, er det vanskeligere å motivere de ansatte. Hva har skjedd etterpå? Jeg må jo ærlig si at vi i dag ikke har fortsatt kartleggingen av alkoholvaner hos eldre på korttidsplasser. Og det skyldes at rus- og psykiatritjenesten vår kommune har inngått en avtale om et forskningsprosjekt med kompetansesenter for rusforskning ved Bergensklinikkene, Helse Bergen, Høgskole i Bergen og Universitetet i Bergen. Og det vil sannsynligvis være oppstart til våren. Og de bruker litt lengre tid på å komme i gang med forskningsprosjektet enn det vi kanskje bare setter i gang i kommunen. Men det vil utarbeide seg tilpasset kartleggingsskjema der både alkoholvaner, medikamentbruk og sosiale forhold skal kartlegges. Det planlegges å gjennomføre en pilotstudie på korttidsplassene, og så vil eventuelle justeringer og tilpasninger skje før studiet kommer i gang. Det er planlagt opplæring av kartleggerne og undervisning i motiverende intervju, og der vil de som skal da drive oppfølging av brukerne som har tøyt alkoholinntak, bli på side ved kartlagt evne i forhold til motiverende intervju, både før og etter studiet, for å se om ferdighetene knyttet til motiverende intervju har økt. Vi er jo veldig fornøyd med at vi har både gjennomført prosjektet og ikke minst fått til dette samarbeidet i forhold til forskning. Vi synes jo selv da at vi er innovative, at vi samhandler på tvers av avdelingene i helse og omsorg. Og det er mulig vi hadde fått dette til uansett, men ikke så fort kanskje kommet i gang, og spesielt med undervisning og sånn da. Og vi kan takke studiet i helseledelse for dette, i tillegg til tilfeldighetene ved at det var Helene og jeg som tok studiet. Takk for meg. Tusen takk. Takk. Tusen takk, Birgit Kleppe, for å gi oss et lite innblikk i hvordan det er å være student og skrive oppgave på et spennende område. Nå er det lunsj. Den finner dere ute i foajeen. Den kan spises i foajeen og i andre tilgrensende rom. Så, etter lunsj, nå må dere høre godt etter, eller lese nøye i den lille folderen som dere har foran dere. Etter lunsj så er det mikroforedrag i en time. Så da skal dere opp i andre etasje på rom som heter Q5 og Q6. Og der begynner første, og der er det parallelle mikroforedrag i de to rommene. Det første begynner 17:55. Mikroforedragene varer i 5 minutter, og så er det diskusjon og spørsmål etter. Og så begynner det neste mikroforedraget 10 på, og det siste begynner 17:55. Da dere ferdig 15:30 med mikroforedragene og diskusjonene. Da fortsetter vi her 14:30, og da er det et lite kunstnerisk innslag som åpner seansen her 14:30, så da er det fint at dere er her presis til klokken 14:30. Riktig god lunsj.